Oppgave 2.1. Fortell kort om hva som kjennetegner en bølgebevegelse. Vel, den består av to deler. Den ene er, hvis du ser på ett punkt, så er det en svingning, elastisk svingning for eksempel. Der du en som går opp og ned, for eksempel, opp og ned, opp og ned. Og så har du noe som går bortover. Så denne som går opp og ned, det er kun elastisk svingning. Det er for eksempel som et lodd som henger i en fjør, og så går bare opp og ned og opp og ned. Det er ikke en bølge, det er en svingning, en elastisk svingning. Men hvis da den også begynte å gå bortover mot høyre, da har vi en bølge. For eksempel, her er bølge på et tau. Den beveger seg bortover her. Mens hvis du ser på, og det er bølger også, den beveger seg mot høyre, men hvis du ser på kun et punkt her, så beveger den seg ned og opp, ned og opp. Da ser du knytte en knute på det tauet her, så vil den kun bevege seg ned og opp og ned og opp. Så den punktet er ikke en bølge som sånn, men den blir det og del av en bølge da, som da går mot høyre. Så hvis du skal, ja, så det er en delvis beskrivelse av en bølge, så må du ha med alle disse begreper. For eksempel periode, hva er periode, svingetid, jo det er så langt så tid som du tek før det punktet her, den knuten er gått ned og opp igjen, og det er samme tida for den toppunktet her til å gå bort til det toppunktet der. Dersom det er toppunktet som, vel den posisjonen det toppunktet her var, så lang tid tek det å gå bort, det er en periode. Det der er også en bølgelengde, og frekvensen til bølger er jo 1 over perioden. Og så er det da utslag, for eksempel, altså er det amplitude. Så her er det amplituden, den er så høy. Utslaget akkurat i det punktet er like amplituden. Utslaget i det punktet her er mindre, og så vil den gå da, vel den skal gå oppover faktisk, og så nedover, og oppover og nedover. Og utslaget det er som funksjon av tid, det vil variere hele tiden. Ja, så veldig kort om bølgebevegelse. Så en muntlig besvar på muntlig besvares på 201. Greit. La oss rekne på 202. 202. Der har vi da et lodd som henger i en skrufjær. La oss bare tegne det opp. Her er skrufjær, det er sånn fjær da. Så henger det et lodd her. Da sa jeg det var null posisjon da. Her henger det av seg selv. Så trekker jeg det ned. Hit for eksempel. Og så slipper jeg det. Da får jeg opp. Så får jeg like langt opp. Og så får jeg ned igjen. Opp og ned igjen. Opp og ned igjen. Og hvis det ikke var energitap, så i den ideelle verden, så vil den foregå slik. Den går slik i det uendelige. Men også er det lodder som henger i sånn skrufjær. Og den gir da 20 svingninger på 15 sekunder. Du skal finne perioden og frekvensen til svingbevegelsen. Skal vi se, frekvens. Du kan gå begge veier. Du kan finne frekvensen først, og så begynne å finne perioden, eller motsatt. Hvis jeg starter med frekvensen her da. Frekvensen, hva er frekvens for noe? Jo, det er antall svingninger per tid. Antall, det der tegnet betyr antall. Svingninger per tid. Og det er egentlig samme hva tid du putter inn her, men til slutt når du skal ha et tall her, så er den tida typisk per sekund. Som da gir deg enheten hertz, der hertz betyr per sekund. Hertz er like 1 delt på t. Men sånn generelt, mest generelt, så kan du si at frekvensen er like antall svingninger per tid, per en gitt tid. Og da, med den definisjonen, så er på en måte det her litt rett frem. Fordi den gir noe nettopp 20 svingninger på tidlig 15 sekunder. Så jeg kan bare sette inn her antall svingninger, det er 20, på 15 sekunder. Det ser jeg også er det samme som 4 delt på 3 sekunder. Sånn at jeg deler på, det er en felles faktor 5 her, så jeg kan korte vekk. Det kan jeg igjen skrive litt sakte her. 4 delt på 3 delt gange med 1 delt på sekund. Derfor viser at du kan splitte ut enheten her. Den er i nevnet, men du kan likevel splitte den ut sånn. Og det her er jo hertz. Hertz, det er definert som 1 delt på sekund. Så svaret her er 4 tredjedels hertz.
og det er et eksakt svar. Men det er ikke det jeg vil ha vanligvis i fysikk. I fysikk så vil liker du heller komma til faktisk en brøk. Med matematikk så vil 4 tredjedel være et perfekt svar. Men oss, det går an å skrive sammen, men oss runder det gjerne av. Så, og det der kan du ikke skrive helt eksakt, så det blir 1,333 og så videre hertz. Og så må vi runde av. Og 20 svingninger, det kan man se på som et eksakt tall, så den er uendelig nøyaktighet. Men 15 sekunder, det er en måling da, så den har 2 gjeldende siffer. Da må jeg også ha 2 gjeldende siffer i svaret, altså bare 1,3 hertz. Så det er frekvensen. La oss se litt på det tallet. Antall svingninger per tid. Så den gir altså 20 svingninger på 15 sekunder. Den gir også 1,3 svingning på 1 sekund. For det her er det samme som 1,3 delt på 1 sekund. Hertz er jo 1 sekund. 1 delt på 1 sekund. Så her ser du at den gir 1,3 svingning på 1 sekund. Hva det betyr? Jo, det betyr at den gir litt mer enn 1 svingning på 1 sekund. Så hvis den starter, hvis jeg starter klokka min fra toppen av, når den er på toppen, så vil den gå ned og opp, og så litt, vel en god del ned, litt hit, cirka ned igjen. Da har det gått 1 sekund. Så den gir en svingning og en tredjedels, eller 0,3, 30% svingning på 1 sekund. Det er det den hertzen betyr. Antall svingninger per sekund. 1,3 da i det tilfellet her. Greit, det var frekvensen. Når det er frekvensen, da er det veldig kjapt å finne tida, eller perioden da, utifra den formelen her. Da kan jeg bare sette inn egentlig. Sette inn for frekvens. Jeg kan sette inn et tallet her. 1,33333 hertz. La meg gjøre det. 1,333. I stedet for hertz så setter jeg inn en av hver sekund. Det liker jeg. Jeg liker ikke å ha hertz med i ligningene mine. Jeg erstatter den nesten en gang med en delt på sekund. Ok, da har jeg en brøk i brøken her. Altså en brøk i nemnen. Den har lyst til å bli kvitt. Så du ganger med sekund over og under brøkstreken. Da forsvinner den der. Og jeg sitter igjen da med et sekund delt på 1,3333. Og det er jo bare det blir et tall da. Og hvis jeg tenkte på kalkulatoren, jeg hadde ikke tenkt å gjort det da, men la oss gjøre det. 1 delt på 1,33333333, så får jeg 0,75. Altså 0,75 sekund. Og det er et fint svar. Ja, så det er 2 gjeldende siffer, som er det som jeg allerede, det er det som jeg må ha i det tilfellet her. Ja, så den fungerte fint. Jeg kunne også her tatt og brukt eksakte tall. Jeg kunne satt inn for frekvensen, altså en del på frekvensen. Jeg kunne satt inn det eksakte svaret her. 4 delt på 3s kunne jeg satt inn. Da må jeg holde styr på hva som er hovedbrøkstreken. Og så kunne jeg gange opp med det her. Jeg kunne gange opp med 3s. 3s over og under hovedbrøkstreken. Det kan du alltid gjøre. Og da forsvinner den mot den, og jeg setter igjen da med 3s. 3s delt på 4, altså 3 fjerdedels s. Det kunne jeg gjort. Jeg kunne også, når jeg har noe sånn som det her, 1 delt på 4 3s, så deler jeg altså den her på den der. Å dele på en brøk er jo som en gang med den omsnudde brøken. Så det her vil da være å ta den ene der og gange med 3s delt på 4. Og der har jeg svaret med en gang. 3 fjerdedels s. Som jeg da typisk hadde rundet til 0, eller skrevet som 0,75. Fordi det her er fysikk til å like oss å ha det som kommatall. Ok, så det er flere måter som fører frem. Bruk den du vil. Greit å finne perioden og frekvensen til svingebevegelsen. Så frekvensen den fann oss utifra, la oss si, fysiske betraktninger. Perioden, den bare rekna oss ut. Når vi kjente f, så kunne vi bare rekne ut perioden fra den formelen her. Hadde vi perioden jeg kjente og ikke f, så kunne jeg bare finne den fra f er lik 1 over t.
Det er samme formen, bare snudd om på den. Ja. Jeg kunne også funnet tida direkte fra opplysningene her, og tenkt da, skal vi se. 20 svingninger tek 15 sekunder. Altså 15 sekunder på 20 svingninger. Hvor lang tid vil det være på én svingning? Jo, så tenker jeg at ja, det blir jo 15 delt på 20. Så 15 sekunder delt på 20 skulle gi meg tida for én svingning. Og det blir jo nettopp 0,75, det også. Så jeg kunne også funnet den direkte, som sagt, fra opplysningene uten å bruke den formelen her. Så mange veier som fører frem. Bruk den du vil. La oss ta 203. Her har vi en elastisk pendel som svinger med frekvensen 0,2 Hz. Så igjen det samme her, en sånn elastisk pendel. Ups, sånn. Som svinger opp og ned. Med en gitt frekvens. Frekvensen er da 0,2 Hz. Hvor lang tid bruker pendelen på en hel svingning? En hel svingning, hva er det? Jo, det er perioden det. Svingetiden. Og i og med den formelen her, så kan jeg bare rekne det ut, uten å tenke noe videre på det. Men jeg har lyst til å tenke litt mer på det. La meg tenke på hva frekvensen er for noe. Den er 0,2 Hz. Altså 0,2 svingninger per sekund. Altså på ett sekund vil den da ha beveget seg, hvis den starter på toppen her da, vil den ha beveget seg ned hit, kanskje. For den har beveget seg bare 0,2 av en periode, av en svingning. Så her, midten her vil det være 0,25, så vil det være 0,5 her nede, 0,75 opp der, og 1 opp da, så en runde. Så hvis frekvensen er 0,2 Hz, så er den kommet seg bare hit ned, cirka. Ok, da har jeg har ikke tenkt å gjøre det der, den tanken der, men nå har jeg en fysisk forståelse av det her, av hva frekvensen er. Tiden, den er da 1 over f, så 1 delt på 0,2, og nå setter jeg, som hvis da erstatter jeg hertz med 1 over sekund. Det liker jeg. Og så ganger jeg opp s-en. Der en gang vekk, og så setter jeg den inn her. Så da får jeg at det her er likt av sekund, eller 1 sekund delt på 0,2. 1 delt på 0,2, det er 5. Sånn at jeg ganger med 5 over under. Så får jeg svaret da 5 sekund. Så om du ganger ut sånn som det her, eller om du bare bruker kalkulatoren, det er opp til det. Men det er alltid lurt å, la oss si, få en følelse med tallet og kunne gjøre slike ting manuelt da. Så perioden er 5 sekunder. Svaret, 2 strek under det. Jeg kan være fornøyd med det, eller jeg kan også legge til en bitteliten tanke og tenke, ja, ok, hva betyr det? Og det betyr da ikke noe mer enn det at det tek for du starter på toppen, for eksempel, til du er tilbake på toppen, så tek det 5 sekunder. Ja. Så kan du også koble det sammen med hva frekvensen var. Jo, den var 0,2 Hz. Det betyr at du kom til hit ned på 1 sekund. Så 1 sekund hit ned, 2 sekund, 3 sekund, 4 sekund, 5 sekund. Ja, høres rimelig ut. Greit, det var 203.